Men kjærlighetssviket kan også være frivillig. Kjærligheten og ekteskapet lar seg ikke forene, var en av Ibsens spissformuleringer. Og i Kjærlighetens komedie fra 1862 offrer Svanhild og Falk sin felles kjærlighet for at Falks diktning skal få blomstre, slik må vi tro Ibsen selv hadde gjort overfor Fredrik Nilsen. Kast ringen. Vil du? Kast den. Jeg forstår deg. Ja, det er kun på denne vei jeg når deg. Som grav er vei til livets morgenskjær, så er å kjærligheten først til livet viet, når løst fra lengsler og fra vilt begjær, den flyr til minnets åndehjem befriet. Kast ringen, Svanhild. Jeg har løst min plikt. Nå har jeg fylt din sjel med lys og dikt. Fly fritt. Nå har du deg til seier svunget. Nå har din Svanhild svanesangen sunget. Til verdens fall imellom havets siv. Dukk ned, min drøm. Deg offrer jeg i steden. Nå har jeg mistet deg for dette liv. Men jeg har vunnet deg for evigheten. Og nå til dagens gjerning hver for seg. På jorden krysses aldri mer vår vei. Hver går til sitt. Hver strider uten klage. Vi smittet var av tidens feberdamp. Vi ville seirens lønn for uten kamp. Sabbatens fred for uten virkedag. Men kravet er å kjempe og forsake. Det minne vi to har for livet arvet skal stråle smukt fra mørke skyer ut og stå som fagrest regnbu syvfold farvet. Som paktens tegn imellom oss og Gud. I skjær av det går du til stille plikter. Og du går oppad mot ditt mål som dikter. Som dikter. Ja, for det er hver den mann i skolestue, tingsal eller kirke. Hver den i høyhet som i ringet stand, der øyner idealet bak sitt virke. Ja, oppad går jeg. Fluktens hest er sadlet. Jeg vet min gjerning er for livet adlet. Og nu farvel. Farvel. Et kyss. Det siste. Nå kan jeg glad for dette liv deg miste. Om alle lys i verden slukkes ut, lystanken lever dog. For den er Gud. Farvel. Farvel. Jeg roper glad enda. Guds fagre kjærlighet på jord. Hurra! Nå er jeg ferdig med mitt friluftsliv. Nå faller løvet. La nå verden få meg.